Vi skal nå se på viktigheten av EKG-signalet under synkron L-konvertering. Her velger vi hvilken avledning vi vil ha. Og det vi ser nå er at den finner ikke synkmerket. Når jeg nå trykker ladde og utløs, så vil jeg ikke kunne gi et synkront støt. Vi kan prøve. Skjer ingenting. Det jeg gjør da, er å øke amplituden på EKG-signalet. Og vi ser at når jeg nå lader og trykker sjokk, er jeg i stand til å gi et strømstøt.